her finnes da ingen tvil. Han har gjort en BMW, Porsche eller Audi. Her er ikke ungdomsbilen på øy. Er dieselpresser på 2,4. Rart at den kan bli så gira. Her er treff på Osterøy. En her er knøl og her blir det gøy. På utstilling står det i lån. Dieselpresser på 2,4. Rart at den kan bli så gira.